Dagens avløpsnett I Norge I forfall, og det lekker mye bra næring ut mange steder, som ender opp som forurensning. Prisen for å oppgradere avløpsnettet beregnet til minst 332 milliarder kroner, sannsynligvis mer. Men hva om vi tør å tenke nytt om løsninger for svartvannet, eller altså bæsjen vår? Det har forskerne her ved NBU gjort I årtier. Hei, her sitter jeg på toalettet I min studentbolig. Tror dere deg? Dette del av verdifull forskning. Kom igjen da, skal jeg vise dere. Hei, Lisa. Det var litt en kar å møte. Du, jeg har akkurat vært på toalettet. Jeg kan ikke fortelle meg litt mer om hvor bæsjen min er? Det vil jeg veldig gjerne. Skal vi gå og ta en titt? Og når du har trykt på knappen på doen din, så blir avløpet fraktet I et rør som ligger I bakken her. Da ender det opp I laboratoriet hvor vi har en biogassreaktor. Og det vi gjør der at vi omdanner ressursene I avløpet ditt fra bæsjen din til vann, energi og verdifulle næringsstoffer som vi trenger for å produsere mat. Hva fordelen med dette systemet her da, ovenfor konvensjonelle avløpssystemer I Norge? For det første så trenger vi ikke å sende det her inn I kommunens avløpsnett. For å transportere avløpsvann over lange avstander, det krever mye energi. Og I tillegg så ledningsnettet I relativt dårlig forfatning, så vi mister en del av disse ressursene ut I miljøet. Og da forurenser vi jo vann og vassdrag, og det vil vi jo ikke. Så den viktigste fordelen faktisk at vi unngår forurensning. Men I tillegg så jo disse næringsstoffene veldig viktige for oss. De en begrenset ressurs, og derfor det viktig at de næringsstoffene som du har spist og som kommer ut I do, at vi tar vare på de igjen, sånn vi får de I matproduksjonen. Og så får vi litt energi på kjøpet. Hei, Melisse. Hei. Skal vi gå inn og se? Velkommen. Takk, takk. Melisse da han som har vært med å utvikle veldig mye av den teknologien som du ser inn her. Ja. Nå skal vi se hvor det blir av bæsjen din. Kult. Og hit kommer bæsjen din, og nå skal du få se hvordan den ser ut. Når den har gått gjennom vakuumtoalettet og blitt transportert I et rør opp hit. Det der bæsjen min? Det her bæsjen din. Og vet du hva vi gjør med den? Vi sender den inn gjennom en reaktor, hvor det bruker 5 døgn. Og da produserer vi biogass, som brennbar. Og I tillegg så får vi ut en veldig næringsrik væske som vi behandler videre for å kunne utnytte fosfor og nitrogen og kalium, viktige næringsstoffer. Vi kan gå på andre siden og se hvordan det gjøres. Hey, is this where the process continues? Yes, after producing a biogas, your excreta is coming here and is passing through this filtration process equipped with a UV light for disinfection. And what is coming out from this filtered is water, which is completely different from what you produced. And it doesn't smell like toilet water. You're correct, it doesn't smell anything. And this is fed to the algae. And we produce algae biomass and also a clean water that is coming out after separation, the biomass. And this is the algae effluent. That's so cool. And in addition to this, this effluent is also going to the struvite reactor to produce a phosphorus fertilizer. This is the super fertilizer that you produced in the form of struvite, and you can take and grow your favorite. Dette må vi gå og prøve ut. Ja, og nå har vi veksthuset foran oss. Og det her et litt spesielt veksthus. Som du ser så det såpebobla I veggene. Og det bruker vi for å styre temperaturen I veksthuset. Så når det blir for mye sol,
så kan det jo bli for varmt inn i veksthuset, og da pumpes det såpeskum i veggene og i taket for å dempe solinnstrålingen. Og sånn reguleres temperaturen i veksthuset. I tillegg så oppå taket her så er det ingen lufteluke, sånn som det er i vanlige veksthus. Og det gjør at vi kan beholde CO2-en som vi har i veksthuset for å få økt vekst. Plantene er glad i CO2. Skal vi gå og teste det videre? Hei, Joakim. Jeg har med litt strut til deg. Oh, ja, det er bra. Kan du vise meg hvordan det brukes videre? Det vil jeg veldig gjerne gjøre. Så vi kan strø litt struvitt her. Det skal ikke mer til enn sånn. Og den inneholder jo både nitrogen og fosfor og en del andre næringsstoffer. Så blander jeg det godt inn, sånn at akkurat som du blander inn i en deig. Eller, sant? Det ligner veldig på baking det her. I veksthuset her, omgitt av boblene, har Trine eksperimentert med dyrking av grønnsaker i ulike typer jord og ulike typer gjødsel. Til slutt skal grønnsakene analyseres og sjekkes for effekten av supergjødselet. Hvor stor avling ble det? Og har det kommet noe inn i struvittgrønnsakene? Ingen av forskerne tror det, men det må analyseres. Har du lyst til å smake på tomaten, eller? Gjerne det. Her har jeg en, den er veldig god. Den heter pastry. Smak på den. Mm. Veldig god smak. Joakim, her er det jo en høsteklar agurk som har vært dyrket i struvitt. Den tror jeg du skal få med deg hjem. Men før du får den med, så må jeg veie den. Sånn. Da kan du få med deg en som er høstet i dag, og en som var høstet på fredag. Så kan du se om du merker forskjell på agurken. Kjempefint. Tusen takk skal du ha for omvisningen, Trine. Nå skal jeg komme meg hjem, og så kan det hende at jeg tilfører litt mer næring til systemet utover dagen. Veldig bra. Takk skal du ha. Takk for besøket. Jo.